Tusen takk skal du ha, Inger, og takk for at jeg får lov til å holde en liten presentasjon for dere om hvordan digitale hjelpemidler kan gjøre noe med formidlingen på minnesteder. Jeg heter da Christian V. Jeg direktør ved Falstad, og jeg skal nå ta opp en presentasjon til dere her, som jeg håper dere alle sammen etter hvert ser. Kom det da opp på skjermen, så dere ser et vakkert bilde av en gul murbygning. Ja, det gjør det. Det bra, vet du. Nå pleier jeg vanligvis når jeg har presentasjoner om Falstad og spør deltakerne om det er mange som har vært på Falstad før. Det blir litt vanskelig nå, men jeg tenkte jeg skulle bare starte innledningsvis med å fortelle litt kort hvilket sted Falstad-senteret er. Falstad-senteret er i dag et av de 7 nasjonale freds- og menneskerettighetssentrene. Holdt til på Ekne, som er i Levanger kommune. Og det er nok et sted som for de fleste er mest kjent for å være SS Strafgefangenlager og Falstad, som var en av de største fangeleirene I Norge under 2. verdenskrig, og en av de veldig få rene SS-leirene. Og det jo interessant å være her og snakke om digitale hjelpemidler på museum og minnesteder og historiske landskap, når vi om 2 dager er nødt til å ha en digital markering av frigjøringsjubileet 8. mai. Falstad har en historie som strekker seg betraktelig lenger tilbake enn de 4 årene på 40-tallet som folk flest forbinder med Falstad. Bygget ble opprinnelig bygd som en særavdeling på et skolehjem som allerede eksistert. Det var en særavdeling for vanærtede guttebørn over 12 år som allerede hadde en dom. Så kom SS og tok over bygget og utviklet det da etter hvert til å bli en leir hvor det var til sammen 4200 fanger som satt. På det meste så var det ca. 800 fanger her samtidig fra 16 forskjellige nasjoner. Så ble det landsvikleir umiddelbart etterpå, og det var over 3000 landsvikdømte nordmenn som sona straffa si i det samme byggene som da norske og utenlandske krigsfanger hadde vært i årene før. Du, så blir det da... Et lite øyeblikk, Christian. Får du til å lage fullskjermvisning? For nå ser vi den presentasjonsvisningen di. Det skal vi se om vi får til her, så... Skal vi se, vi bare prøver å flytte inn menylinja her. Så... Det går jo greit sånn som det er, men det, du kan, ja. Skal vi se. Men hvis du ikke får til det, så kjører vi det bare sånn, men der ja. Der ja, ja. Så blir det Ekne offentlig skole igjen, etter at landsvikleiren er avviklet, og da er det ikke vanærtede guttebørn, da er det primært ungdom med spesielle behov. Og så blir det da Falstad museum fra 1995 og fram til 2004. Og i dag så er vi jo da, som jeg sa innledningsvis, et av de nasjonale freds- og menneskerettighetssentrene, som årlig tar imot over 8000 skoleelever fra primært Trøndelag, noen fra Nordland og faktisk en del svenske, som kommer hit for å lære om demokrati og menneskerettigheter med utgangspunkt i fangehistorie fra 2. verdenskrig. Vi er 18 ansatte, vi er 5 pedagoger og vi er 4 forskere. Og i tillegg så har vi også et museum som da formidler fangehistoria vår til andre besøkende. Så det er litt utgangspunktet for hvem vi er. Før jeg går inn på dagens tekst, så vil jeg snakke litt om det bildet her. For det her er et bilde som illustrerer en klassetur jeg var på når jeg var 9 år.
Da skulle vi til bygdaborgen der jeg bodde og lære om vikingetida. Og det klart en gutt på 9 år med fantasi. Jeg så for meg vikingeborgen, jeg så for meg palisadene, og jeg så for meg kjent nesten røyklukta på forhånd. Og kom opp dit og hadde ganske store utfordringer når jeg så de her steinene som lå i et område, og forstå hva var det egentlig som har vært her. Jeg var yngre da enn de fleste elevene som besøker Falstad, men jeg synes uansett at det her er et interessant perspektiv å ha med seg inn i denne diskusjonen. Hva er hovedutfordringen overfor noen elevgrupper når det gjelder å ha forskningsbasert undervisning på Falstad-senteret? Hvor vi skal lære elever om menneskerettigheter og demokrati, og samtidig gi dem en god forståelse for hvordan det var her når det var en fangeleir. Det bildet dere ser her nå, det er bildet av leiren når den var på det største eller det verste, avhengig av hvem som skjer. Og det bildet dere ser nå, det er leiren sånn som den er i dag. Og det her vet vi er en utfordring for enkelte av våre besøkende. Man skal på en fangeleir, og så møter man et bygg som av enkelte blir beskrevet som et moderne hotell. Og det er ikke bare vårt historiske landskap, det gjelder også veldig mange andre landskap. Vi har en nabo her på Innherred, på Verdalen, Stiklestad. Der er det et historisk landskap som er veldig annerledes i dag i forhold til det som skal formidles. Vi har Frosta-tinget, som ser veldig annerledes ut i dag enn det som en gang har vært der. Og det her er ikke noe som er unikt for Falstad. Det er faktisk felles for de aller, aller fleste av de 40 000 fangeleirene fra 2. verdenskrig. At for besøkene i dag så er de ikke gjenkjennbare som det de var. Gjerdene er bort, fangebrakkene er bort, tårnene er bort, og vi er tross alt heldige på Falstad som har en del bygg som står her. Vi har hovedbygget, vi har en kommandantbolig, og vi har et verksted som fremdeles står. Men fremdeles så er ikke landskapet gjenkjennbart. Og det er begrenset mengde synlige spor etter fangene og fangevokterne. Så hva har man da som alternativ? Altså hvis vi ser bildet her som er til venstre, det er jo en løsning som er valgt av mange. Det er å rekonstruere det som en gang var. Og det kan gjøres med hell, men det er også utfordringer knyttet til å gjenskape noe som er bort. Det å prøve å gjenskape historien. Falstad-senteret har vært med i flere år i et europeisk HERA-forskningsprosjekt som heter IC Access. Inclusive Strategies for European Conflict in the Past. Det er et prosjekt som vi har deltatt i sammen med NTNU, som handler om å se på hvordan moderne teknologi kan brukes for å kommunisere vanskelige og glemte tema på fangeleirer fra 2. verdenskrig. Så det vi lansert i 2018, og som vi kjørte ut fullversjonen på i 2019, det er en stedsbunden digital rekonstruksjon. Og det er den jeg nå skal vise dere litt. Jeg skal vise dere en liten video, samtidig som at jeg forteller litt om hvordan den er bygd opp, og hvordan den fungerer, og litt om hvordan vi bruker den. Så da skal jeg prøve å bytte til et annet skjermbilde her. Skal vi se om dere fortsette. Har dere nå fått opp et YouTube-bilde? Ja, det har vi. Ja, da kjører vi på med den videoen. Da
starte det her nå med, det her ikke det besøkende skjer når de kommer på Falstad. Men besøkende som kommer til oss I dag kan få tilbud om å få en stor iPad, som da har den her stedsbundne appen innebygd. Her får dere et oversiktsbilde som da viser gjennomsiktig de byggene og elementene som ikke her I dag. Og så ser dere litt mer solid de byggene som står I dag. Så her vil dere se at det var to store fangebrakker, det var toalettfasiliteter, og det var en gjerdestruktur som strakk seg utover et stort område. Det et da element som ikke I landskapet I dag. Det som spesielt med vår digitale rekonstruksjon, og jeg tror nok jeg får lov til å si at vi av de minnestedene I Europa som har kommet helt klart lengst når det gjelder å bruke denne type teknologi, det at den stedsbunden. Og da stopper jeg videoen litt. Det laget veldig mange digitale rekonstruksjoner av historiske landskap. Det laget en flott en av Oslo Havn, for eksempel, som gir et veldig godt innblikk I hvordan var det på Oslo Havn I tidligere tider. Det digitale rekonstruksjoner som man kan se fra hvor man nå befinner seg. Det noe du kan sitte på iPaden din hjem, du kan se det på PC-en, du kan se den fra klasserommet. Det vi har lagt oss på en versjon som da forsterker besøket når du på stedet. Den her kan ikke lastes ned og brukes en annen plass, fordi at den skal gjøre opplevelser av å være på Falstad sterkere enn hvis du ikke har den digitale rekonstruksjonen. Og nå har vi beveget oss da ned på bakkenivå, så nå skal vi snart gå inn I modusen til en besøkende ved Falstad som bruker den her digitale rekonstruksjonen. Her ser vi da et bilde av leirporten, sånn som den var. Her ser vi tyske fangevoktere, og nå har Katrine gått over i digital modus. Så nå går Katrine rundt I landskapet på Falstad med en stor iPad og får opp element akkurat der de var. Så her ser vi Katrine som går. Hun går og ser på det som I dag I plan. Hun kan se byggene gjennomsiktig, og hun kan også se dem solid. Det ligger også litt tekst. Så her ser vi at Katrine beveger seg mot det som var da fangebrakkene. Og hvis jeg bare tar den bittelitt tilbake her nå, så vil dere se midt på bildet her, så vil dere se at det ligger et blått punkt med et lite bilde over. Til venstre for det, så vil dere se at det ligger et hvitt punkt. Rundt omkring I landskapet så har vi lagt ut ca. 100 informasjonsspor, sånn som det her. Vi så heldige at opp gjennom tida så ble fangelivet på Falstad godt dokumentert. Det ble både smuglet inn kamera til fanger, og de tyske fangevokterne hadde også kamera og tok bilder og dokumentert. Så det betyr at her finnes det masse informasjon tilgjengelig, masse historisk materiale som kan være med å forsterke opplevelsen av å gå I landskapet. Man skal ikke bare se byggene, men man skal også få innhold knyttet til det. Så hvis vi går litt videre her nå, så ser vi at Katrine da trykker på, nå står hun ved fangebrakka. Og da får hun opp et bilde som viser hvordan det så ut. Hun får opp tekst som forteller litt mer. Det også lagt inn lyd, altså alle de her filene kan nå spilles av, slik at også blinde kan ha utbytte av å gå rundt. Og den I tillegg også tilgjengelig på 4 språk. Så her beveger Katrine seg rundt, og I tillegg til å se hvordan det så ut, så får hun også sett de historiske bildene. Så her det da en historie om en fange som forteller om oppholdet.
hun kan også gå inn I byggene uten at det så veldig mye utforming av de historiske byggene sånn som de så ut innvendig. Og det bildet her synes jeg ganske fint, for det viser hvordan det ser ut I dag I forhold til sånn som det var. Jeg regner med at det en del her som kjenner historien om Julius Paltiel, og som også kjenner historien om de jødiske fangene ved Falstad. Et av de sterkeste tidsvitneintervjuene vi har historien når Julius forteller om at de jødiske fangene ble avstraffet, fordi at de tyske fangevokterne hadde vist et snev av medmenneskelighet, og de måtte krype gjennom borggården med ett og ett løvblad I munnen. Den historien forteller Julius veldig godt og veldig sterkt, og den også tilgjengelig på mange kanaler. Men måten det her systemet bygd opp på, det betyr at vi har lagt ut tidsvitneintervjuet med Julius, og det kun tilgjengelig akkurat der det skjedde. Så når du står under bjørka I borggården, det kun da du kan få opp det her tidsvitneintervjuet, hvor da Julius, akkurat sånn som vi ser nå, foran deg og forteller historien om når Josef Grabowski ble kommandert til å synge tyske sanger, og det ble stille, og sjeferne begynte å hyle, og da avstraffelsesprosessen startet. Og det her går litt inn I det som har vært grunnforskningen som lå bak valget av teknologi, som da ikke noe vi sto bak. Det var en forskningspartner I Barcelona som har utviklet det her. Men det at aktive bevegelser skaper varig minne. Og da vi tilbake til det med, kunne du ha lastet ned den her og suttet og sett den hjem, så har du ikke med deg det at det her opplevde du når du var på Falstad, når du sto under det treet. Og det samme når du går til kommandantboligen, og du der får opp bilder av de tyske fangevokterne som sitter der med en konjakk og slapper av etter en hard dags arbeid I fangeleiren. Det gjør noe med læringen, sånn som vi opplever det, når man får det der det skjedde I landskapet. Da går jeg tilbake igjen til skjermvisning. Håper dere har fått opp den. Så det her da den teknologien som vi har valgt å bruke. Foreløpig så det kun vi I Norge som bruker den I historiske landskap, men jeg mener at den her har veldig stort potensiale I formidling til museumsbesøkende. Den har også veldig stort potensial opp imot undervisning. Og jeg tenkte bare avslutningsvis at jeg skulle fortelle dere litt om, ja her ser dere et bilde, det her da når vi bruker den her til barn. Og det vel en av de største funnene vi har gjort hittil. Fangehistorie fra 2. verdenskrig vanskelig, og det tungt, og det relativt mørkt. Og vi har frem til nå hatt en grense på 9. og 10. klassinger, som har kommet på Falstad gjennom den kulturelle skolesekken, og hatt undervisning. Når vi har testet ut det her med lokale barneskoler, så har vi opplevd at historiene blir mye mer tilgjengelige når du får gi dem til elevene gjennom den digitale rekonstruksjonen. Og vi har ca. 20 av de her iPadene, så her får elevene gå rundt I grupper på 2 til 4 personer, og så de selv ute I landskapet og skaper sine egne historier. Du kan jo lage det du finner. Så hvis du har en spesiell interesse for eksempel for utenlandske krigsfanger, så kan du bookmark historiene som knyttet til utenlandske krigsfanger, og så kan du få dem tilsendt når du da kommer tilbake til resepsjonen. Og her ser dere da et bilde av hvordan det her ser ut. Midt på der ned så vil dere også se oversiktsbildet, som en navigasjonsmodus hvor du har muligheten til å gå inn der for å se hvor du befinner deg I landskapet og få oversikten over hvor ligger de her informasjonspunktene som du da nødt til å fysisk gå bort til for at den informasjonen skal bli tilgjengelig.
Så hvor vi I dag? Og hvor går veien videre? Vi har jo nå testet primært til folk som besøker museet og opplever at med flere språk tilgjengelig så har det blitt veldig gode muligheter for å formidle historien på Falstad til flere uten at vi nødt til å ha flere ansatte som behersker de språkene. Vi har testet dem ut på ulike elevgrupper. Vi har bevisst ikke testet dem ut på det som kjernegruppene våre, som tiende klassinger og som andre eller tredje året på videregående. Men vi har testet det ut på barnetrinn, vi har testet det ut på mellomtrinn, og vi har også testet det ut på voksenopplæring, både voksenopplæring for flyktninger og voksenopplæring for mennesker som av ulike årsaker skal tilbake til samfunnet. Og der erfaringene veldig gode med at man ikke lærer I en klasseromsetting, men man får lov til å ut og bevege seg fysisk I landskapet og være aktiv. Vi har også fått forskningsmidler fra Kulturrådet, så vi har startet et forskningsprosjekt som heter MEMIN, også I samarbeid med NTNU. Og det handler om å dokumentere hva det som skjer når minnestedet går digitalt. Vi måler de som beveger seg rundt I landskapet, og da får til å track og se hvilken type informasjon de leter etter. Hvor går vi videre? Altså, det her jo en pilot. Vi har utviklet den, vi har brukt den, men det nå vi egentlig først skal begynne å utforske hvordan vi kan bruke den her I dedikerte undervisningsopplegg for ulike alderstrinn og for ulike brukergrupper. Det vi med en gang tenker at her ikke sånn at alt må være synlig for alle. Man har mulighet til å lage settinger og si at I dag skal appen bare fungere for unger under 12 år, så man fjerner det som veldig vanskelig. Det finnes jo bilder her som ikke passer for alle. Men man har også muligheten til å legge inn de virkelig vanskelige historiene. For det historier på Falstad som vanskelig, og da kan de også være knyttet opp imot studenter, for eksempel. Vi kan også velge tematiske vinklinger, ha egne spor ut I landskapet som handler om for eksempel flukt, som vårt undervisningstema nå for tida. Men så må jeg jo også si det, når vi I den tida vi at selv om vårt grunnprinsipp her har vært at den digitale rekonstruksjonen skal forsterke besøket når du på Falstad, så ser vi nok også nå at det behov for å gjøre den her tilgjengelig online, sånn at klasser som enten fysisk ikke rekker seg til Falstad I løpet av en dag, eller besøkende som ikke får til å komme på grunn av at vi stengt ned takket være koronaen, at de da vil ha muligheten til å jobbe på samme måten, men da online via at den her ligger på vår hjemmeside eller et annet sted. Så det var de slidene og de ordene jeg hadde tenkt å dele med dere, og da tenker jeg jo kanskje at det kan være noen spørsmål eller noe. Så har du også veldig gjerne kommentarer. Ja, vi har ikke fått inn noe spørsmål og noen kommentarer. Det var en veldig flott presentasjon og tydelig. Så vi kan vente litt og se om det kommer inn noen spørsmål. Men en ting jeg tenkte på, det var det du nevnte om videregående skole. At dere ikke på en måte hadde brukt og forsket på bruk av appen I den aldersgruppa der. Kan du si noe mer om det? Ja, det rett og slett fordi at vi har egne undervisningsopplegg der hvor man bruker Falstadskogen, altså det fysiske minnestedet. Man bruker studieutstillingene, for vi har dedikerte fysiske studieutstillinger inn I hovedbygget, og så har man refleksjonsoppgaver etterpå. Så det har vært et bevisst valg, og vi får også såpass gode tilbakemeldinger at vi har ikke
hatt behov for å gjøre de endringene enda. Vi ønsker først å begynne å teste dem ut på noen pilotgrupper. Mm. Nå har det kommet inn noen spørsmål her. Skal vi se, ja, det var mange her. Vi kan starte med Jan Frode, kanskje. Spennende. Er det mulig å gå inn i husene virtuelt? Det var det egentlig det som det store spørsmålet for oss utenfor Trondheim, da. Ja, altså når du her, som vi så vidt så når jeg og Katrine gikk inn i et hus, så det bygd inn en funksjon hvor du kan gå inn i huset. Og utviklerfirmaet har sagt at de kan innrede husene akkurat sånn som du vil ha dem, og de kan også gjøre sånn at du kan gå opp trappe hvis du ønsker det. Her det vel lov å si at for oss der så handler det om to ting. Det ene det handler om hvor virkelig ønsker vi egentlig at det her skal bli. Og det andre handler rett og slett om penger. For det her det kostbart. Utviklingen totalt til oss kostet ca. 2 millioner kroner, men vi fikk veldig mye støtte til det. Men det veldig naturlig å tenke at vi også skal utvikle noen av brakkene, sånn at man også kan gå inn i dem. Det flere spørsmål til deg her fra Kari Louise. Fin presentasjon. Det et opplegg en kan følge med om en ikke bor i nærheten av Trondheim? Og det har du vel egentlig delvis svart på, men jeg vet ikke om du vil kommentere noe mer. Nei, men jeg kan jo si såpass at der vi i dag nå, altså sånn som verden i dag, så har det her plutselig blitt enda mer aktuelt. Så vi har konkrete søknader ut nå for å se på og klare det som jeg nå har visst dere. At det man skal kunne gå inn på hjemmesiden vår eller på en nedlastbar app og da gjøre den samme øvelsen i et klasserom eller på privaten. Men det krever litt mer innholdsproduksjon og så krever det litt mer økonomi før vi kommer dit. Men vi ønsker å gjøre det. Og tenker dere i retning av en sånn VR-AR virtuell verden også, hvor du bruker briller og... Nei, det har vært et veldig bevisst valg for oss at vi her ikke går på VR. Her det AR, augmented reality. Og det, altså man må nesten ha prøvd det. Når du går ut i landskapet, det som i dag en grønn, fin plen og en skog i bakgrunnen, og det det du ser foran deg med øynene dine, og så har du en stor skjerm, sånn som den jeg holder her nå, og der ser du sånn som det var. Så for oss det et veldig bevisst valg at det her ikke VR, det her AR. Ja. Og så spør Rune, meget spennende, her ligger mye for fremtiden, for andre områder, ja, mye god sammenkobling og bruk av digitale redskaper koblet inn i virkeligheten. Terningkast 6, det var vel mer en kommentar da, som du får ta med deg. Den tar jeg absolutt med oss, ja. Den er fin. Så står det fra Lise Marianne. Utrolig spennende. Jeg gleder meg til å teste i praksis når verden åpnes igjen. Som arkeolog vet jeg jo at det så mange spennende ting som ikke kan deles, siden det ikke synes. Dette gjør det litt mer mulig. Og den vil jeg gjerne kommentere. For når det en arkeolog som er til stede her, så vil jeg si det at parallelt med den her digitale rekonstruksjonen, så var også et av de andre delprosjektene i det forskningsprosjektet jeg snakket om, det var arkeologi. Og der var det NTNU som var ansvarlig for arkeologi på alle disse 7 sentrene som var med på prosjektet. Og en av temaene som det snakket om i videreføringen av de her informasjonssporene i appen, det akkurat at man skal bruke det for å synliggjøre arkeologi. At man, her ligger det punkt, og da kan du, vi kan ikke vise den fysiske gjenstanden, men vi kan vise der at akkurat her så fant man en kopp som tilhørte en fange. Og her fant man en pistol, for det her var i søppelfyllinga fra kommandantboligen. Så arkeologi knyttet til den her veldig, veldig relevant. Et siste spørsmål her fra Eivind Sested. Vil det deles på en åpen lisens hvis dere da går videre med det her nå?
Der vi ikke helt enda. Altså det avklaringen vi nødt til å ta. Jeg tenker sånn umiddelbart at en publikumsversjon som vil ligge på en hjemmeside, sånn at folk virtuelt kan besøke Falstad, det vil være der. Hvordan vi da eventuelt løser det opp imot undervisning, hvis det her skal brukes i klasserom for klasser som ikke får til å fysisk besøke Falstad, om vi da på en app som må lastes ned, eller om det fremdeles kan ligge online, det må vi se litt på, rett og slett. Da var det ikke noe flere spørsmål, da, hvis ingen hiver seg på i siste liten her. Det ser ikke sånn ut. Det her har vært veldig spennende. Jeg har jo selv vært på Falstad, så det er veldig, veldig, veldig bra at vi har den type mulighet for å komme til sånne plasser i undervisningen med elever. Tenker jeg. Kjempespennende. Så fortsett med arbeidet der. Og vi håper dere får midler til å utvikle det dere har gjort videre også. Det håper da, vi. Og tusen takk for at jeg fikk lov til å være med og presentere. Det veldig hyggelig. Så da håper vi at vi ses senere i NKUL. Vi har jo flere sesjoner igjen i morgen. Så tusen takk for i dag og takk for oppmøtet. Og da avslutter vi den sesjonen her. Ha det bra. Ha det.